Hei, hei, og velkommen til Viper sitt julemagasin igjen. Vi er så heldige i dag å ha fått besøk av Kari Bratseth direkte fra VM i Tyskland med en sølvmedalje. Hun har ikke rundt halsen, men hun har nok godt pakket ned. Hei, Kari. Hei. Vi har jo lyst å høre litt. Dette var jo ditt første mesterskap. Opplevelsen av å være i et mesterskap. Nei, det er veldig mye de samme dagene, men når det kommer til kamp, så er det jo det fantastisk morsomt å få være med på. Kjempeopplevelse, og spesielt de siste kampene med så mange nordmenn på tribuna som stiller opp og heier. Ble det litt sånn den åttende spillet sånn som vi snakker om i Aparama? Ja, det ble virkelig det. Altså, det du kjenner det, du får litt frysninger, og du kjenner at de heier på oss da. Ja, ja. Ja, og vi hørte jo Gro Hammerseng som ekspertkommentator snakke flere ganger om det at når du er først inn i et mesterskap, så har du nerver. Ja. Kjente du på det første kampen du skulle inn i et mesterskap? Ja, jeg kjente faktisk litt på det alle kampene egentlig, at det var nerver der, men jeg prøvde å si til meg selv at nerver er veldig normalt, og det er en god ting, du får adrenalin, ting går litt lettere da, så jeg prøvde å bruke det bare til noe positivt. Ja, det så vi jo at det var jo ikke det de stod på. Og så har vi jo, synes vi, det er veldig gøy da, at du fikk jo veldig mye spilletid til å være i første mesterskap. Altså, Heidi Løke satt jo omtrent på benken og var bare innom. Ellers var det Kari Bratseth på banen. Var ikke det en god følelse? Nei, det er fantastisk gøy å spille. Det er jo også å kunne bidra så mye til en sølvmedalje. Det er jo også veldig morsomt. Også forstått så mye forsvar da. Nå bytta vi jo litt forsvar i angrep, jeg og Heidi. Ja. Altså, men veldig, veldig morsomt. Det ble jo en kjempesmell på slutten der. Vi må jo være fornøyde med sølv. Vi snakker om verdensmesterskap. Kjente deg litt på det etterpå, at det var litt kjip stemning i laget? Ja, det var veldig dårlig stemning. Det er ingen av jentene som liker å ta på kamper. Nei. Og spesielt ikke finaler. Nei. Så det var veldig, veldig dårlig stemning rett etterpå. Men når man får tenkt seg litt om og gitt litt tid, så er man jo fornøyd med sølvmedalje. Vi har spilt veldig mange gode kamper for å komme dit. Ja, da sendte jo Russland både ut av hallen og over i nabohallen. Ja, det var, for eksempel. Det var deilig. Ja, det tenker jeg. Ja. Det må jo ha vært helt syk opplevelse. For dere som har lyst til å prate mer med Kari, så er det jo bare å ta tag i når dere kommer tilbake etter nyttår på hjemmekampene. Så er det jo ikke umulig å spørre om VM. Men vi må jo selvfølgelig ha en konkurranse. Og i dag har vi signert drakt som Kari signerer, hos sin egen drakt. Og rett og slett spørsmålet i dag, Kari, det er: hvor mange mål skåret jeg i VM? Klarer dere den, så er drakta deres. Takk for i dag. Hallo, hallo. Og da er vi tilbake på konkurransegjørnet her, og vi har selvfølgelig fått med oss Kari Bratseth ut her. Det vi skal spille Djellibin. Ja. Djellibelli. Det handler jo, som dere vet, og som dere har sett før, det handler jo om å treffe de rette fargene og de rette smakene. Og Kari, vi spinner to ganger hver, og du skal få lov til å spinne med først. Da skal vi ha en lysegrønn uten prikker, og det må jo være den. Ja. Og den smaker enten lime eller gress. Men den smaker så lime at det er helt nydelig. Åh, søren. Da skal jeg spinne på deg. Så skal du ha grønn med prikker. Og det er juicy, altså pære eller bugger. Eller busmann. Eller busmann. Vær så god. Det er i hvert fall ikke pære. Ja da. Hva er han rett og slett du skal få lov til å spytte i den koppen? Jeg føler vi leder 1-0. Var det vondt? Det var ikke godt. Nei, da kan du spinne på meg, eller spinte du? Da skal du ha gul. Gul? Enten råttent egg eller smørepopcorn. Oi. Vi må bare være enige om at hva er gul? Smaker vondt enda. Er det de der? Nei? Jeg tror det er den der. Den, ja. Oi. Råttent egg eller... Hvis du får popcorn. Åh! Det var råttent egg. Oi. Vi har 1-1 her i dagens Djellibelli. Åh! Opp! Hy!
så har jeg hele det rådende egg i smaken i kjeften. Ah, vær så god. Ah. Nei, ikke den samme. Nei, vi tar den igjen. Ja. Oi, den interessant. Nei. Det spy eller... Spy eller... Fersken. Det de der. Å, oh, nei. Og jeg håper du får spy nå, for det, jeg har rådende egg smak i kjeften enda. Ja. Jeg tror Karin nå fikk et litt ikke versken, men jeg tror er det en ringa opplegg. Jeg føler ei gud seieren med et rådent egg i heften. 1, 2. Kari, takk for i dag. Takk for i dag.